har vi kommet til det åttende kapitlet I aktivitetsboka. Det heter «Den åttende dagen». Kan du hjelpe meg å finne åtte kanter her inne I kirka? Se her ved døpefonten. Vi teller. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kanter. Og her ved alteret. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kanter. Kanskje resten hos Gud? Når du har lest fortellingen om de 8 dagene I påsken, om Jesus som døde og sto opp, så kan du klippe ut denne 8-kanten her. Og så kan du få fram et bilde som tilhører den 8. dagen I påsken.